Helen Fredholm, og for meg så det veldig inspirerende å se at ting jeg plantet I fjor eller for 10 år siden kommer tilbake og spirer på nytt. Skal du få et frodig resultat I hagen, eller I drivhuset, eller I blomsterkasser, så må du ikke spare på jord. På potteplanter innom bør du jo potte om og gi ny jord. Eller du kan gjøre som jeg tenkte jeg skulle gjøre her nå, og fylle på litt på toppen. Det som mange gjør litt feil, det at de putter helt fullt med planter I potten tidlig på sesongen, så det ser frodig og fint ut I april og mai, og så det ikke nok næring utover sesongen. Så som du ser her, så har jeg ganske lite plante I en stor potte. Da mulighet til å utvikle seg og bli finere utover sesongen. Allikevel så vil jeg kontrollere når jeg ser det begynner å komme røtter under her. Da vil jeg finne enda større potte og gi enda mer jord. Da kan det lykkes, og det mye enklere, for da slipper du å vattne hver eneste dag.